Ok, så hei alle sammen, velkommen tilbake til en ny video. I dag så har vi med en gjest som heter Henrik. Han står der borte på Dumpuska. Ok, Emil. Dumpuska. Buska. Whatever. Og i dag så skal vi ha Nei, gulvet. The floor is lava. Ja, bare norsk. Nasjon. Ja. Gulvet er lava, ja. Gulvet er lava. 5, 4, 3, 2, 1. Gulvet er lava. 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Gud var lava. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, godkjent. Begge to. Mia, gul er lava. 5, 4, 3, 2, 1. Mia, gul er lava. 5, 4, 3, 2, 1. Gul er lava. 5, 4, 3, 2, 1. Gul er lava. 5, 3, 2, 1. Gul er lava. 5, 4, 3, 2, 1. Gulvet er lava. 5, 4, 3, og 2. Ok, greit, greit. Gulvet er lava. 3, 2, 1. Emil, gulvet er lava. 5, 4, 3, 2, 1. Men gulvet er lava. 3, 2, 1. Gulvet er lava. 3, 2, 1. Men ok, uansett, takk for at du så på denne videoen her, og legg igjen en like om du ser flere sånne videoer, og takk. Gjerne abonner. Og så får du se på. Ha det bra.